Og da går vi utenriks. 2 amerikanske soldater drepne i iranske angrep de siste dagene, og Iran truer med kraftige reaksjoner dersom det kommer flere amerikanske angrep. Røyk og flammer i Kuwait etter iranske missilangrep. I Jordan ble 2 amerikanske soldater i går drept i iranske angrep, og ytterligere 1 savnet, ifølge USAs Midtøsten-kommando. Irans ledere truer nå med kraftige svar hvis USA fortsetter sine angrep. اگر در 2-3 روز آینده آمریکایی‌ها جنگ رو ادامه بدن وارد مرحله تهاجمی و انهدامی کامل خواهیم شد. Det får støtte blant flere i hovedstaden. ایران باید اهداف آمریکا رو در منطقه مورد حمله گسترده و جدی قرار بده که آمریکا مجبور به عقب نشینی بشه. تنگه هرمز شاید آخرین تیر ماست و ما همه باید پاش وایسیم. به هر حال ایران برای همه ماست.